Hallo, folkens. Her er en annen som sitter du. Og velkommen i denne tredje episode i Skywars. Ja. Altså, dere ser da min venn Klaus. Hilsen Klaus. Gitt du meg registrere, heter registrere. Min program til å montere film, og så Bandicam. Ja. Det sikkert blir jævlig bra. Ja, men unnskyld, men jeg er helt trøtt. Jeg er helt trøtt, ja. Det er for første nice. Nei, sånn. Vent. For sent. Jeg tror det er tre episoder, men ikke helt sikkert. Jeg er ikke sikkert. Jeg har så helt travel i dag. Ja. Vent litt, språk. Jeg tar engelsk for det beste. Vi er kjent tilbake, men for at noe som skjedde på... Og så jeg må igjen. Ja, jeg må igjen. Snart. Ja, jeg kommer tilbake, ja. Så dere ser. Jeg gidder ikke å lukke. Åh, det er bedre. Du tror det er ny? Eller? Nei, det er ikke ny. Jeg tror det var ny, men det er ikke det. Jeg tror det før at det er nye, men det er ikke nye. Helt trøtt. Så hva har jeg gjort til at det er ikke min feil? Så dere ser. Ja, vær så god, dere kan se. Sånn. Det her. Faen! Ikke det ikke å... Jeg vet ikke at dere husker her, ikke at... At dere skal gi spørsmål også, for denne spørsmålet bare skal bli bare Q&A. Ja.
Egid Bennett. ja, da er jo igjen. Faen. Ja, jeg må bare til tilbake. Resess! Ok, vi er... vi er etter pause. Det her er bomma med teleport og så. Og så jeg må gjøre igjen, ja. Da... Så det blir vanskelig. Det skal bli kosa. Idiot. Retard.
Grazie. Nice. ¿Qué más te voy a ir? Let's go to Brie. Devi ascoltare commentare abbonamento o solo massa like e ascoltare.